Ok, jeg skal ta og sjekke ut en ny dekk som heter Small Red Winds. Det er basically en remake av Big Red Winds. Hvis det er sånn at Chainwhirler blir bannet fra neste meta, eller nåværende meta, så kan det være greit å kikke litt på et alternativ til hva du kan gjøre hvis de tar ut Chainwhirler fra metaen. Jeg tenkte jeg kunne teste ut hvordan det er å spille med dekken med Goblin Gathering. I tillegg så har jeg også stappet opp i Screwed Critics, Teen Street Dodger og Scorchmark. Jeg har bare én Flame of Keld i dekken. Egentlig selv litt sånn jeg vet ikke hvor bra det egentlig funker. Det samme er det med Fire Shrine Keeper. Jeg kunne egentlig sikkert bare jekka ut den og slengt inn en ekstra Teen Street Dodger. Men nå har vi de, og så får vi se litt hvordan det funker. Teen Street Dodgeren er jo en kjempefin enabler for Screwed Critics, i tillegg til Fanatical Firebrand, så de to vil jo enable den ganske godt. Den er jo basically som å hive inn et ekstra lass med Lightning Strikes i dekken, og ja. Vi kan jo se hvordan det funker. Jeg tror også Goblin Gathering, i og med at den enabler lava-runneren, og i tillegg hvis det er sånn at du fjerner det kraftigste kortet for å ta bort en creatures, så er det fornuftig å putte det inn i dekken, for da vil det antageligvis bli bedre igjen. Det er også utrolig digg å ha muligheten til å spille ut blokkers, sånn at du angriper og har blokkers klare til neste runde. Men la oss bare ta en titt på hvordan det ser ut. Skal vi se om dette funker da. Ikke mye mana, men med det går fint. Skal vi se. Da er det egentlig bare å kjøre på med mana, Firebrand, neste runde Stinkin, kanskje. Kommer litt an på men det er liksom ikke så mye valg her. Kjøre på. Har vi muligheten til å kaste goblins? Se hvordan det funker. Så blir vi litt mer skrudd, men ok. Det er den skaden vi kan få. Jeg er litt usikker på hvor mye den der vil funke i og med at kanskje ikke det raskeste kortet mot en Bundeck. Og så Gain Life, jeg ser den. Nå er den ned på 11 liv, og så vil jeg betale liv i tillegg for å trekke kort. Ok. Vi bare setter det. Ok, nå får vi prøve goblinsen og se hvordan det funker. Så nå, ikke sant, nå har vi jo blokkers. Kan potensielt angripe med lava-runneren og så pinge med Firebrand i tillegg. Der da. Kan vente og se hvis han angriper og pinger blokker med en. Mest sannsynligvis så kommer han ikke til å gjøre det. Alright. Han skal prøve å wipe bordet. Her har vi jo på en måte han viper bordet, og så kan vi spille tilbake igjen da med goblinsene etterpå at bordet blir viper. Så jeg tror jeg velger å ikke kjøre på med så mye creatures enda. Egentlig bare prøve å angripe og se om jeg får klemt inn noe skade. For jeg vet jo at han kommer til å ta alle creaturesene her uansett. Ok, 7. Goblinsen ser jo ikke så veldig farlig ut, så det er liksom vi tar heller den. Helt greit. Vi kan sikkert leve med det. Okay. Ja. Da har vi jo muligheten til eventuelt vi kan kjøre goblins nå, og så kjøre en Teen Street og en Lightning Strike etterpå. Det kommer an
på om jeg ser på som en trussel. Jeg tror egentlig det er bedre å bare prøve å få ut litt creatures. Nå har vi 3, etterpå 4 som angriper, pluss lightning strike. Ja. Å betale liv akkurat nå er kanskje ikke det aller kuleste. Viktig å få kjørt en roll inn før du blir exiler fra graveyarden. Jeg ser også at i nye settet at det er flere kort som kommer til å manipulere graveyards, type... Jeg ser den artefakten til en mana, for eksempel. Det kan være en ting å fikse graveyarden til folk. Det er ganske mye graveyard som ute og går. Izzet for eksempel, eller dette. Vi får se. Her har vi jo muligheten til å hive Team Street Dodgeren, gjøre den ublokkbar, gjøre 1 i skade, da har han 4 liv igjen. Jeg mener, han kan angripe så mye han offer, men det er liksom ikke noe... Med mindre han pumper shaden sin for eksempel, og sacker han for å gain liv. Men jeg mistenker at han kanskje egentlig ikke er helt klar over hva som foregår. Jeg tror egentlig han bare tenker at han skal drepe oss i stedet for. Det er liksom sånn som nå legger vi jo utrolig press. Ok, jeg har 4 creatures, eller 3. Du er nødt til å drepe de for å stoppe dette. Team Street Dodgeren, du er nødt til å drepe han, hvis ikke så dør du. Ja. Det jeg ikke skjønner helt her er hvorfor han ikke bare pumper shaden sin i tillegg. Nei. Jeg mener han kan pumpe han, og så sekke han for å gain liv, kan han ikke det? Det er jo, for å si det sånn. Så der har han jo tapt. For jeg tror han tenker at han skal prøve å få noe til å gå på stacken, men jeg tror ikke han helt tenkt igjennom hvordan stacken fungerer. Sånn at han tenker nå, ok, nå gjør jeg det i respons, men jeg mistenker at det siste livet der kommer til å gå på stacken før game-lifen hans sin. Jeg tror han kommer til å få et problem nå. Jeg skjønner ikke hvorfor han ikke bare sakker shaden i forholdet. Men. There you go. Men igjen, det var Team Street Dodger som bare svinger inn og gjør at du ikke kan blokke han. Det kan være, jeg vet ikke om metaen kommer til å endre seg i forhold til å få mer vegger. Altså, det kommer noen ganske gode veggkort i dette settet, så kan det hende at det plutselig blir en anti-rød dekk. Det er spennende å prøve å lage en dekk som er tunet mot rød. Ok, igjen litt lite mana, men jeg har råd til å spille hele hånda more or less, så her er det å kjøre på. Kjørt denne mennes, så kan jeg i hvert fall ikke blokke han. Foreløpig. Og hvis han kan blokke han, hvis han hiver ut TNT, så kan vi pinge bort whatever som er i veien. Ok, Legion Standing er jo litt kjedelig hvis han får kjempet litt mange creatures nå. Han er veldig å angripe, så det betyr at jeg får i hvert fall snart inn 1, kanskje mer. Hvis han får mer creatures ut i neste runde, så vil han fått flippe han. Det er kanskje like rett å bare la han ikke få lov til det.
litt lite mana enda. Jeg kjenner det er svett med mana, men det skal gå. Jeg kommer ikke til å blokke det med Guildmagen. Eller kanskje. Men da får vi tatt en token i hvert fall. Ja, forhindrer Legion's Landing for å flippe. Jeg mener, jeg har masse creatures på meg, så for meg er ikke det et problem. Et større problem for han. Så er det jo også da, hvis jeg får Scorchmark og litt flere ting nede i graveyarden, så får vi muligheten til å løpe inn med en lavarunner. Og da er på en måte 2-2 ikke nok til å få blokka oss, men så for så vidt Pyromanceren. Ok, Magic is easy. Det er så mye som mulig. Se hvem som vinner racet her. Hvis jeg får et risk factor nå, så får vi pumpa Gitu-lavarunderen. Pluss at, ja, jeg regner med kanskje han tar skaden, i og med at han har lifelink i dekken. Men, alright, greit, ta den. Som det går. Tar den. Da pumper vi våre, så er det bare å kjøre på. Så er spørsmålet om man klarer å få ut en creature til for å få flippet Legion. Nå har vi jo litt på den, Flame of Kell vil jo definitivt booste damage outputen her. Hvis jeg kunne fått 1 mana til, fått ut Phoenixen, så har vi en god blokker. Ok, jeg skal tydeligvis ta alt jeg har. Men det må være litt surt da, å drive på å spise de billigste creaturene du kan få tak i med de kortene der. Og så tar den egentlig ikke de tingene som er evasive i tillegg, som Tidstream da, som uansett kan gjøre skade på den. Så jeg vet ikke helt hva tanken var på med det, men ok. Da er vi jo, da er det jo Phoenix som teller etterpå. Får vi se. Her vil jeg bare egentlig kjøre på. Igjen, så stopper jo det på en måte med mindre enn jeg har lyst da, å angripe med alt. Kan hende at det hindrer han i å flippe Legion's Landing, for jeg kan bare blokke 2-2 creaturen selv. Ok, trekke mer kort. Tappe seg helt ut for mana, greit for meg. Da har jeg i hvert fall ikke tenkt å counter noe. Jeg vet ikke om den dekken kjører noen counterspells i det hele tatt. Kanskje. Det er det nye Gain Life counterspell-kortet. Men så lenge jeg kan ha mana, så spørs det. Ok, fortsatt ikke flippe. Det er greit det. Nei, det kan blokke. Jeg vet ikke helt hva som var tanken med å gjøre det, men ok. Kan ikke blokke denne. Han går til Phoenix og Dodger, jeg lar den ligge igjen tilbake i tilfelle han skulle få ut en token her nå, som gjør at han har lyst til å kjøre på med prøve å flippe. Ok. Jeg kan ikke kaste instant. Ja, ok. Men han er jo litt på backburneren enda. Tidstreeten går igjennom. Phoenixen kan blokke.
Så vil jo Flame of Keld gjøre det ganske vanskelig foran. Skal vi se sånn det funker. Så bare... Ok, dette tok kort. Ping, ping. Det er klart nesten vil jo Firebrand som gjør det ganske vondt. Jeg mener han har fortsatt på gode å klare å flippe Legion's Landing, som er ganske vittig. Holdt på ganske lenge. Skal du ta det, eller skal du gi meg? Det ser vel ut som det ble litt kort. Må i hvert fall tenke seg veldig gående. Ja, ok, sånn. Nå er det jo bare GG. Her er det jo GG i alle bauger kanter. Med mindre han har noe magisk enorm life gain på slutten her. Han har jo fått litt mana ute. Han kan hive ut noe som kan redde han. Men... ok, nå velger han å ta. Her burde han jo 100% av Flame of Keld. 100%. Hva velger han å ta? Nei. Det valgte han altså ikke. Så det faktum at jeg gjør skal få 6 i skade bare med Firebrand sånn. 9 i skade med Tin. Ok. Greit det. Og så har han ikke mana igjen til å gain liv med han her heller, så... ok, jeg vet ikke hvor lurt det var. Jeg tror han tappte fordi han ikke tok frem. Men han kunne jo bare blokke han. Phoenixen min med 6-6-en. Jeg skjønner ikke helt hvorfor han tenkte det var en god idé. Hopper litt da. Så spørsmålet er, kanskje jeg burde ta ut den Menace-saken jeg har, og stappe opp igjen til Flame of Keld. Eller bare gå litt med det. Skal vi se. Kanskje jeg justerer det litt etter hvert. Så får vi bare prøve neste runde og se hvordan det går der. Foreløpig har det jo gått ganske greit. Har en tendens når jeg spiller veldig mye mirror matches. Igjen, ikke så veldig mye mana. Men ut og kjør. Jeg skal ikke mye mana til for å få den leken til å rulle, så... Her var virkelig bordet. Noen som er lei av å spille mot White Weenie, ser det ut som. Jeg kan tenke meg at jeg kan kjøre Flame of Keld tidligere her i Phoenixen, men hvis han har lyst, så kan han prøve. Å nei, det går ikke. Så får vi angripe litt. Han har lyst til å senke. Han er litt på backburneren selv. Se om han får noe mana og får spilt ut noe fornuftig, men det ser litt svett ut. Jeg har 4 andre en ute. Jeg mener,
En svart dekk burde I hvert fall ha en god del flyers. Ok, han holder mana oppe. Det betyr at han har tenkt å gjøre et eller annet lurt. Men jeg tenker, ok, vi bare zapper det lille han har av blokkere, og så får jeg heller bare kjøre på. Se om jeg får ut den responsen, ok. Redd for den. Helt greit. Som er vanligvis gjør til vinner. Tydeligvis ikke det. Ikke noe mer å hente. Sånn kan det gå. Klarer vi spille oss hele veien opp til neste tier? Det er så sykt vanskelig med Big Red. Det er tungvint. Se om vi kan da, altså, jeg kan spille ut hele hånda mi på 1, 2, 3 så har også en tendens til å få begynne med rekken som er bare helt magisk hvis du får lov betyr at du har en enorm fordel ok, er det mirror match? Oi, jeg har en rød får vi se kino som kommer for meg. Ok, hva skal vi se på? Hvis jeg tar lavere nå, og så helt sånn. Da pusher vi I hvert fall. Hvis det hadde vært han, så hadde jeg blokket til Street, men da har vi 5 I skade neste runde. Ok. Jeg tenker bare litt den. Så bare får det inn det. Han har mye kort på hånda, så men jeg mistenker han kanskje har litt dyre slik man får ut. Jeg skal holde tilbake Firebrand. Så får vi se om han går I fella, for å si det sånn. Så jeg var han, jeg tror ikke jeg vil ha blokket en. Jo da, han blokker han. Det helt greit. Jeg kan sette litt for en skade. Ok, men han har jo card advantage, så det koster etter. Men litt lite mana. Og antageligvis hvis han driver på å kjøre mye 3+
mana-kort i dekken, så det klart at da er det ikke så mye han får gjort på en runde. Her leder jo fortsatt Racer, for å si det sånn, så sånn her. Det er litt risky å ta 4 i skaden nå. Ett. Så er det jo bare trekke et eller annet, kjøre jumpstart på kortet, så ser vi hva han tenker. Ikke så mye liv igjen. Der så er vi jo godt innenfor en lightning strike range, så det er sånn, har du lyst til å ta opp spillet nå, eller vil du ha lyst til å ta opp spillet? Ok, da har vi kjørt et par runder. Det ser ut som det funker greit. Men jeg tror kanskje jeg vil ta ut den ene mennessaken til fordel mot en Keld. Jeg tror kanskje det vil hjelpe litt.